Som regel så er det ganske populært blant oss mennesker å ta valg basert på rasjonalitet. Bruke menneskelig vett og forstand. Men å være kristen og bestemme seg for å være kristen, det handler en del om å ta valg basert på det som mennesker vil se på irrasjonalitet. Men uansett hva vi baserer valgene våre på, så må de tas. Jeg og du tar valg hver eneste dag. Skal jeg gå til høyre eller venstre? Skal jeg se på TV eller skal jeg la være? Hva skal jeg ha til middag? Og så videre og så videre. Og på denne søndagen i dag, den 11. juni 2023, så handler bibelteksten om nettopp det å ta valg. Og så er det sånn at når jeg tar et valg, så får mitt valg konsekvenser. I det jeg velger én ting, så utelater jeg noe annet. Så jeg hopper rett i det. Og les dagens bibeltekst. Den finner du i boka Hannes Matteus, i det tredje kapitlet, vers 11 og 12. Og som du kanskje husker, så har jeg snakket mye om dåp i det siste. Og her går vi rett på sak. Johannes, døperen Johannes, sier: «Jeg døper dere med vann til omvendelse. Men han som kommer etter meg er sterkere enn jeg. Jeg er ikke engang verdig til å bære skoen hans. Han skal døpe dere med den hellige ånd og ild.» Ja. Omvendelse, det handler om å snu seg og gå i annen retning. Det handler om å være villig til å forandre måten å tenke på. Det handler om å foreta valg som man rasjonelt sett ikke vil ta. Det handler om å stole på at det finnes noe utenfor meg og deg som er større enn oss, og som kan bidra til å gi oss retning på livene våre. Og det var den dåpen, den type dåp, den symbolhandlinga døperen Johannes døpte til. Omvendelse. Det å innrømme, ta et oppgjør med et liv som ikke gir Gud ære, og gå i annen retning. Men det var også det Johannes hadde å bidra med. Altså at man av egen kraft, rett nok sammen med Gud, ville gå i annen retning. Slutte å leve et liv fullt av synd. Men så er det sånn at det å være menneske, det handler om å trø feil av og til, oftere enn vi kanskje ønsker å innrømme. Og det Jesus døpte med, altså den hellige ånd, det er et valg. I det øyeblikket man ber om Guds nærvær og innrømme, bekjenne at man har levd og lever et syndfullt liv, et liv som ikke er i overensstemmelse med det Gud ønsker for meg og deg, så skapes det også rom for den hellige ånd. Det er i utgangspunktet det å skjønne at man er nødt til å vende om, skifte retning og gjøre ting på en annen måte. Det er første steg i å anerkjenne Guds nærvær, den hellige ånds nærvær. Det motsatte av det, konsekvensen av å ikke gjøre det. Det å benekte den hellige ånds nærvær, det å benekte at Gud skal ha en plass i livet mitt, det å benekte at Gud har noe å tilby, det får som konsekvens det som ved ett enkelt ord billedliggjøres, nemlig ild. Som noen forbinder med det belastet ordet helvete. Men som handler om at det blir et oppgjør ved tidens ende. Enten i Guds nærvær eller borte fra Guds nærvær. Det er en enkel konsekvens. Å stenge ute Gud får konsekvenser. Det er grunnlaget, grunnfundamentet i trua mi. Uansett hva jeg velger, om jeg velger Gud eller jeg velger å stenge Gud ute, så vil mitt liv bli underlagt en dom. Og hvis jeg har bekjent synda mi overfor Gud, så har jeg samtidig anerkjent Jesus som min redningsmann, som min frelser. Anerkjent at han døde på korset og tok på seg all min synd og skam, og at jeg står ren foran Gud. Og ikke bekjenner min synd, og ikke anerkjenner Jesus som min redningsmann, får som konsekvens at jeg overfor Gud ved tidens ende står alene. Og det ønsker jeg ikke å gjøre. For Gud tåler ikke synd. Så å stå alene overfor Gud med all min synd,
Det er ikke lurt. Ha en velsignet fin søndag. Og tenk deg nøye om. Du har ingenting å tape ved å gå inn for Jesus, bekjenne din synd og ta imot den gratis gaven som vi får på grunn av det han gjorde på korset. Døde for meg og deg. Vant over døden og stod opp igjen en tredje dag. I Jesu navn. Amen.